Hørte du lukta den? Mm. Lukta, det krem fra Vita. Lukt. Du kjøpte det faktisk? Ja, den lukter dritdeilig jo. Oh my god, det faktisk en tulling. Åh, det spar lukta, jeg skal ikke lide. Hva gjør du i fritida? Mm. Jeg vet ikke, jeg trener opp skole. Hva trener du? Hei, velkommen. Hei, Emra. Hei, hyggelig. Ja. Ja, du, vi har reservert et bord, vi. På navnet Emra Aydin. Emra Aydin, ja. Skal vi se. Ja. Da kan dere bare følge med meg. Ja. Kunne vi fått et annet bord? Ja, nei, vi er dessverre fullboket i dag. Hva med den der da? Sitter ingen der? Nei, men det er reservert litt senere. Til når da? Nei, vi har litt forskjellig bordsetting, men rundt 8-9, tenker jeg. Men det er jo perfekt. Vi rekker å spise ferdig før 8. Asha, la sette oss der. God service det her, ja. Nei, jeg skal ikke lyve. Det er dum mat her, altså. Du har ikke spist her før, ikke sant? Nas, men det ser godt ut, da. 7,6. Det er indrefilet, okse, lammefilet og kyllingfilet, med grønnsaker, fløtegratinerte poteter, hjemmelaget bearnaisesaus, trøffelt peppersaus og kremchampignonsaus. Okay. Litt. Bare litt for meg. Vær så god, meg. Tusen takk. Vil vi kanskje begynne med noe å drikke? Ja. Gjerne det. Noe museerende, for eksempel. Ja, veldig gjerne. Ja, da har vi drikke. Drikke? Hva har du lyst på? Jeg vet ikke. Helt. Vi skal i hvert fall ikke ha de der skal ha. Fise museerne, så knekk drikke. Når du først drikker, skal du drikke champagne. Det er kvalitet, ikke kvantitet, skjønner du? Ok, du vet at champagne er museerende, ikke sant? Det er det samme. Liksom stor kar. Ikke sant? Stor kar. Det er bare skjekka litt ut. Mm. Du må lukke den. Lukke hva? Menyen din. Om du er klar til å bestille, eller så vet jeg ikke at du er klar. Du visste ikke det. Emra, det er den eldste restaurantregelen. Hvem sa jeg var ferdig med å titte? Du er ferdig nå? Hva skal du da spise? Unnskyld? Jeg tenker kylling, kanskje. Sånn. Hva er det du tenker? Noe sånn... Den biff av Mirabelle-greia. Ja, den ser god ut. Jeg tror jeg føler en pepperskilling i norsk veien. Fint. Nå drikker du. Femtelapp på at han går rett tilbake igjen uten å ta bestillingen vår. Mm? Femtelapp på at han går rett tilbake igjen uten å ta bestillingen vår. Jeg vet 100, altså. Nei, unnskyld! Bare et lite øyeblikk. Du, jeg skal ha den her. Den. Ja, den. Er du sikker på det? Ja. Ja, da må jeg nesten få se legitimasjon. Hæ? Legitimasjon. Ok. Hva med deg da? Hva liker du å gjøre på fritiden? Hm? Hallo? Hæ? Hva gjør du når du ikke er på skole og sånn? Jeg henger med Abdi og sånn. Abdi? Jeg vet ikke om Abdi er. Hallo? Saka? Jeg vet om de er kule. Hvor lenge er det du har kjent de? Som cirka. Hva
Skal jeg ikke få smake først? Jo, vær så god. Du skal bestille mat også. Start med den. Du er gal som får te. Du er gal som får te? Ja. Du bare må oppføre deg som en tulling. Tulling? Er du skal egentlig bare en gutta kæse av trynet hans, for han oppfører seg som en morapuler, eller hva? Var det jeg, eller var det han som var en tulling? Du var han en tulling. Han var noe dårlig fordi vi er utlendinger. Oh han er en morapuler. For han er utlendinger? Helt riktig. For du er utlendinger. Jeg orker ikke å høre på det bullshitet der. Dere gutter har så stort behov for å markere dere selv hele tiden. Vi? Ja, dere. Du ble helt fucka. Jeg gjorde noe fucka. Du ble helt fucka. Ferdig. Og jeg bryr meg ikke uansett, fordi jeg er ferdig med deg. Det er det som er greia din, liksom. Da. Du bare tar på en låt, og så bare charmerer du deg inn, og du bare glatter over, liksom. Jeg vet jeg overreagerte, ok? Jeg dro den. Stong ut. Sorry. Beklager. Unnskyld. Men du er enig med meg der. Han var en morapuler. Ja, men du kan ikke gjøre sånt for det. Det er sant. Det var stor feil av meg. Jeg dreit meg ut. Jeg er en tulling også. Helt riktig. Hei, hei, hei. Det er det jeg er. Unnskyld. Er vi god?
Nei. Men Aisha, Aisha, er vi to cool? Nei, vi er ikke det. Men Aisha, Aisha, smile for me now. Vi har skjønt det nå. Ja, smil! Du er så løp. Hvorfor er du så sur? Du er så løp. Her, ja, smil! Sånn, jeg trenger smil der. Lyser du hverdagen min? Ok, greit. I hvert fall en ting for meg. Hør på den sangen der. Det er feil øre. Unnskyld. Det går ikke bra. Inn der. Ok, sånn. Ok. Hva sier de? Gjenta med meg. Jeg kan ikke teksten her. Det var så stilt. Det er så løp. Og så. Seriøst? Ja. Er det det du ville ha gjort? Ja. Du har gutt for en dag. Og du skal ha dype samtaler med gutta. Ja. Du, du er ikke frisk. Litt. Men har du det? Hva da? Dype takk med gutta. Null. Eller jeg vet ikke helt hvor mye jeg kan si om det, men man må være hard, skjønner du? Oh my god. Ok. Ok, helt ærlig da. Det er alltid en bro man kan åpne seg til. Og være litt følsom. Ærlig, har du det? Jeg har en. Jeg har en kar, men han er ikke så mye rundt om dagen, altså. Hvorfor ikke det? Vet du hva jeg ville gjort hvis jeg var jente på en dag? Ja. Jeg hadde stått og lekt med kjøksa mine. Store, feite vannmennene. Ok. Ok. Ok, for å være ærlig, det jeg hadde gjort. For dere jenter, dere snakker veldig mye piss bak oss, jeg vet det. Jeg lurer virkelig på hva dere hadde sagt bak oss. Så jeg hadde liksom hatt en samtale med dere. Jeg er sulten. Hæ? Jeg er sulten. Sulten? Burger King. La oss gå. Ok. Burger King. Aisha? Mhm. Faen, altså lillebroren min, han skadde seg på trening. Så jeg måtte rose oss og hente han. Ok. Jeg må gå og hjelpe han. Ja. Men jeg lover å gjøre opp neste gang. Neste gang? Ja, vi skal jo møtes igjen. Jeg vet ikke, altså. Ja, det var ikke et nei. Det var ikke et ja heller. Jeg vet, baby, jeg glemte det helt, ass. Jeg fucka det opp. Jeg fucka det opp. Min feil. Jeg kjører nå, og så flukker jeg dem opp, så er ikke det noe problem, ikke sant? Er hun der allerede? Jeg kjører nå, og så henter jeg det. Ok. Babe, sorry. Det var ikke meningen. Ok? Jeg kommer snart. Ja. Ok. Ok. Ha det. Amal? Bro, jeg bare slipper deg av her, ass. Jeg må plukke opp noen blomster, og så moren din er på besøk, skjønner du? Ja, jeg skjønner, man. Jeg forstår. Ja, jeg skjønner, bro. Jeg skjønner. Men da har dere vært sammen lenge. Ja, det har blitt noen par år nå, ass. Men du vet, litt av og på. Sånn er det, men hun dama der. Hun har vært der for meg gjennom tykt og tynt, ass. Bra, du vet. Det game her, det fucker deg opp så mye noen ganger, at du kan ikke stole på deg selv engang. Men hun? Hun stoler jeg 100% på. Skjønn. Bra jobba. Jeg fucker med stilen. Right? Let's go. Ikke lev og kjøp rosa for du, da. Kom deg hjem, bra. Kjøp rød. Ikke leke ekstra. Kanskje rosa. Kom deg hjem, da. Kan ikke få mig selv til at klappe dem. De snakker for meget statuetter og for lidt penge.
vil hellere hive coca op i gembelin end at være en semi-kendt rapper, der er til fucking grin. Og din hype er ligesom fisse. Alle de vil have den, når de er unge, men med årene vil man meget hellere spise. Måske du forstår, når du